Jeg er faen 40 år. Du må ikke gå fra meg fordi jeg har blitt gammel. Du og jeg, vi skal være sammen til den dagen du dør. Vi dør samme dag. Ja. Skål for kjærligheten! Favorittsønn, kom her. Kom og få kos. Nei, Alexi. Lexi. Hei, Lester. Ja. Hei. Hva var det? Jeg har fått kreft. Skal du dø? Nei, lille venn. Mamma er bare bittelitt syk, sant? Dette kommer til å gå helt fint. Det kommer til å bli helt frisk igjen. Vi skal ikke gifte oss nå. Akkurat som vi ikke tror på at det kommer til å overleve. At det er sånn folk gjør. Folk gifter seg når man skal dø. Jeg skal ikke dø. Kjære Ester, å leve med deg, det er... Konnichiwa! Som tusen og en natt. Det er et eventyr hver... hver dag. Mamma? Mamma? Du? Mamma? Jeg tror ikke jeg orker en omgang til. Hvis du bare visste hvor jævlig dette her er. Men mamma, hva tror du faen? Tror du dette bare handler om deg? Det skal være. Vi klarer alt. Du og jeg. Jeg er her. Regel nummer én. Ikke lov å snakke om kreft. Er du klar? Nei. Du er 40 år. Livet er for kort, sant? Eller livet mitt er i hvert fall for kort. Jeg gidder ikke å gå i grav og vite at du fremdeles holder på med det tullet. Jeg står enda på en gammel hjem og angrer på at jeg ikke levde, liksom. Are you ready for like a magical evening? Stream alle afleveringen van Afterglow op NPO+.